Hei hopp, din flus opp. Nå skal vi sminke oss. Vi går bare rett på sak. I dag tenkte jeg egentlig bare å vise hvordan jeg sminker meg. Nok en gang, men det er ikke noe sånn hovedfokus på sminke. Dette er bare en Q&A mens jeg gjør noe annet, på en måte, hvis det gir mening. Så jeg spurte dere på Instagram om spørsmål, og så tenker jeg egentlig bare å sminke meg, vise hvilke produkter jeg bruker, bla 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 bla. Vi kan starte med favorittprimeren min, som er Honey NYX Honey Do Me Up. Jeg liker også Elf sin primer, eller Putty Poreless Primer, som jeg pleier å legge her, for jeg har fått litt porer nå som det har blitt høst. Så jeg tror jeg skal ta en blanding av det. Kunne du noen gang tenkt deg ikke være en offentlig person? Det er jo liksom på søndager når man er litt fyllesyk da, så om man absolutt må ta enten kollektivtransport hjem fra at du er fra en eller annen gutt, eller hvor enn man har sovet, eller man bare generelt ser jævlig ut og vi må på butikken når man har et privatliv man ikke vil at skal bli eksponert, eller sånne ting. Men til alle positive ting man gjør her i livet, så finnes det alltid negative sider. Så uansett hva man gjør her i livet, prøver jeg å si, så finnes det negative sider ved det man gjør. Så jeg ville egentlig ikke aldri vært en offentlig person, for det har gjort så mye positivt for livet mitt. Egentlig ikke lyst til å ikke være offentlig, men selvfølgelig så er det jo sånn ting da, sånn som at sånn som dere kan tenke dere til selv, at ikke er så kult på en måte å være offentlig med, sånn privatliv og sånn at man velger ikke dele, og så er det folk som skal ha mening om deg, man har lett for å bli dømt, sånne ting da, at folk på en måte, hvis de vet hvem du er, så har de en mening om deg fra før, og så er det lett for å bli skuffet eller ikke, og det orker jeg ikke ta stilling til dessverre. Bli kjent på meg som person. Ikke meg over nettet. Og nå skal jeg bruke en ny foundation som jeg prøvde for første gang i går. Det er NARS sin Natural Radiant Longwear Foundation i farge Cyrus. Og den er, den passer kanskje akkurat nå, men jeg elsker den her, for den er hudfoundation, skjønner dere? Når kommer du med noe nytt i Icon Beauty? Og altså, la meg fortelle dere at det er fader meg nærmere enn dere tror, altså. Altså, jeg vet at den her er litt mørk, den foundation her. Eller den passer kanskje akkurat. La meg leve da, la meg tro det er sommer. Nei, altså, det er nærmere enn dere kan forestille dere. Altså, liksom sånn helt seriøst, det er så nærme nå. Og jeg kan avsløre at det kommer noe nytt i november. Så det er bare å holde tøylene fast i hesten, og så vente og se. Jeg er i hvert fall ekstremt gira, og jeg gleder meg sykt til dere får se. Jeg er sykt gira på å dele. Jeg har jo ikke, så jeg får jo ikke lov til å dele noe før det er ute, ikke sant? Så jeg gleder meg ekstremt, ekstremt til å dele med dere. Altså, den passer jo egentlig ganske bra til halsen min, men nei, så det kommer som sagt noe nytt i Icon Beauty nå veldig, veldig, veldig snart. Så det er bare å holde seg fast. Jeg gleder meg, og jeg tror og håper at dere kommer til å elske. Altså det jeg liker med den foundation her, er det at den jevner ut hudtonen så ekstremt bra, men den blir ikke foundation-aktig, den blir ikke kakete, den blir ikke sånn, den blir ikke noe mye, den blir bare veldig, den er bare veldig lett, enkel, dekker det som skal dekkes, ser veldig naturlig ut, synes jeg da. Nei, jeg elsker den foundation her, sånn helt sær, og den fargen her passer meg perfekt når jeg har tatt selvbrunning. Så det vil jeg si, nå har jeg holdt på den selvbrunningen her et par dager. Da har jeg påført foundation, altså jeg vil gi den foundation her en 10 av 10. Jeg elsker den, og jeg vet ikke hvorfor jeg ikke har prøvd NARS foundations før nå. Jeg har vært så opptatt av sminke så lenge, men ja, det var først nå jeg skulle bli kjøpet den. Når vi snakker om NARS, så har jeg Creamy Radiant Concealer, eller Radiant Creamy Concealer, i fargen Ginger, som jeg skal påføre, som jeg også er veldig glad i. Trengte virkelig en ny concealer. Jeg har brukt Tarte Shape Tape, eller Maybelline, den der anti-age concealeren i alle år, så var på tide. Søker du kjæreste? Jeg vil si absolutt ikke. Nei, jeg søker ikke kjæreste. Jeg har ikke lyst på kjæreste, egentlig. Men jeg er sånn der at det er ikke sånn at møter jeg den rette, så er ikke det sånn at jeg sitter og nekter da og sier sånn, nei, vi ikke er kjæreste. Fordi møter jeg den rette for meg, og at det er riktig for meg da, og jeg blir forelsket, så kommer ikke jeg til å nekte for det. Da kommer jeg til å kjøre på with the love. Men jeg søker ikke kjæreste. Det er ikke sånn at jeg sitter nå i modus og bare venter på å finne meg en, for det gjør jeg ikke. Jeg har egentlig ikke lyst på det. Jeg greier meg veldig fint alene. Har ikke noe behov for noen. Jeg føler at det, nei, det er bedre at det kommer når man minst venter det enn at jeg har lyst på det, hvertfall.
og jeg har oppriktig ikke noe behov for det. Det hadde vært selvfølgelig hyggelig noen ganger, tenker man, men sånn alt i alt, så ikke det noe viktig for meg. Det ikke et behov, det ikke noe, ja, nå har jeg sagt det nok. Det sånn at jeg tilfeldigvis liksom møter en fyr gjennom noen, eller liksom det bare, jeg finner drømmetypen min, så kommer jeg jo til å, da kommer jeg jo ikke til å være sånn, nei, vet du hva, vi kan ikke bli sammen, for jeg har ikke lyst på kjæreste. Føles det riktig, er det riktig, så gjør jeg det, men jeg er ekstremt kresen, og jeg er ekstremt sta når det gjelder gutter og forhold. Jeg tror det skal en del til for at jeg finner den rette, altså i løpet av et år, fordi jeg er så kresen på gutter som skal på en måte komme inn i livet mitt, og jeg er generelt veldig kresen på gutter, uansett om det ikke er noe følelsesmessig heller. Jeg bare er veldig kresen på gutter. Det er liksom bare sånn det har blitt. Og sånt er jo ganske normalt når man liksom har blitt såret og gått gjennom noe shit, så selvfølgelig blir man litt kresen etter det, eller noen blir det. Jeg blir i hvert fall det. Så nå er concealeren på. Altså, se hvor sykt fin huden min er. Den er helt sånn smooth. Nei, fytti faen, altså, jeg elsker den concealeren og den foundation her. Så nå tar jeg bare mitt Laura Mercier pudder, og jeg baker ikke noe veldig. Jeg bare patter inn pudret under øyet for å sette concealeren, egentlig. For jeg er ikke så veldig fan av at det skal være liksom veldig baking her. Så bare patter det inn, der jeg vet at jeg får litt sånn linjer og sånt. Så, det er egentlig det, og det er det pudret jeg bruker, egentlig. Så jeg setter ikke noe annet enn det. Da skal jeg gå over til øynbryn. Har jeg nettopp brynslaminert bryna mine. Brynslaminert? Jeg har nettopp laminert bryna mine. Jeg skal kun bruke Shape and Shade Brow Tint fra MAC i fargen Stødd til å bare tegne på hår der hvor jeg ikke har det lenger, holdt jeg på å si. Kunne du tenkt å være med på Skal vi danse? Altså, jeg har den meningen om at hvis jeg blir spurt, så får jeg faen ikke lov til å si nei. Da kan jeg jo ikke si nei. Hadde jeg noen gang blitt spurt, så kan jeg jo ikke si nei. Hvem faen får muligheten til det, liksom? Det er ekstremt stor frykt for meg, hele det der å kunne, altså, bare å tenke på det. Men jeg hadde selvfølgelig, jeg måtte jo si ja, ikke sant? Jeg snakket Magnete, og det virket jo ekstremt gøy. Altså, hun har bare snakket pent om det. Det er vanskelig, altså. Det er faktisk veldig vanskelig. Men jeg mener at hvis jeg hadde blitt spurt, så måtte jeg si ja. Jeg hadde ikke sagt nei. Det kunne jeg ikke. Jeg danset jo med Victor når han var med i fjor. Og det er jo det sykeste jeg har gjort i hele mitt liv. Altså, det handlet jo ikke litt om meg engang, men jeg var jo så jævlig nervøs at jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre av meg. Så ja, det var jeg da. Jeg har sceneskrekk som faen, og synes sånt virker veldig skummelt, men absolutt. Hadde jeg blitt spurt, så måtte jeg takke ja. Det går ikke an å si nei til Skal vi danse. Og da tenker jeg at jeg skal gå over til huden, for nå har jeg så vidt bare tegnet litt hår på bryna mine, for å forlenge dem litt og sånt. Nå tenkte jeg å gå over til, selvfølgelig, contour, bronzer and highlight. Til dere som ikke vet det, så har jeg lansert mitt eget sminkemerke, sammen med L Basics, og det her er Icon Beauty by Amalie Olsen. Det her er det contour, eller det som er på innsiden her. Faen, det er så vakkert. Så jeg bruker denne kosten fra meg, til contour, fordi jeg greier ikke å legge fra meg denne børsten. Hadde jeg laget en sånn her børste, så hadde jeg brukt den, men siden vi ikke har en sånn ordentlig ultimat contour børste, så foretrekker jeg å bruke den her. Det er 160 fra MAC. Så går jeg inn med contourfargen, og så bare petter jeg det lett. Ser dere det? Hvor mye skygge det skaper. Du tror kanskje at jeg kunne brukt den her til under eye highlight? Neida, den er ikke for lys. Den er akkurat perfekt kontorfarge. Er det tape-in extensions du har? Kan du fortelle litt mer om det? Fordeler og ulemper. Jeg har tape-in extensions, ja. Hvis ikke dere vet hva det betyr, så betyr det teip. Fordelen med det er jo det at håret ditt blir lengre og tjukkere, og at det syns ikke når man har det rett ned og sånt. Ulempen er det at det tar ekstremt lang tid å føne håret. Det tar ekstremt lang tid å føne håret. Det er liksom ikke sånn at hvis noen hadde spurt deg sånn, ja, gidder du å ta en dusj, og så... Ikke at noen spør, gidder du å ta en dusj, men skal vi finne på noe? Ja, ja, jeg tar en dusj, og så er jeg klar med 30 min. Nei da. Du tar en dusj, og så må du føne håret ditt i 30 min. Og også den andre ulempen er at det ser kanskje ikke så fint ut når man bare føner det, for det blir veldig sånn frizzy, og det er liksom ikke samme type hår som jeg har. Akkurat det håret jeg har nå, da, i hvert fall. Jeg elsker det, jeg synes det er veldig bra hår. Og det andre som er en ulempe er det at jeg kan ikke ha håret opp i en hestehale så veldig ofte. Nå kan jeg litt mer det fordi jeg har mørkere hår nå. Men jeg hadde blond, så syntes alle extensiona. Sånn, sånn. Hvordan skal man takle bodyshaming i dagens samfunn? Altså, du skal ikke takle det, fordi det er ikke normalt å bodyshame andre. Man skal ikke bodyshame andre. Det er så enkelt og greit. Det er ikke noe oppskrift på hvordan man skal takle for dritt slengt i trynet sitt, liksom. Nå går jeg bare inn med bronsefargen med min 0
en kost. Nei, altså body shaming. Jeg har jo altså opplevd mye av det selv. Det er jo alltid noen som skal body shame på at jeg for flat eller for tynn eller alt. Og for noen år siden så var jeg chubby, da var jeg tjukk. Altså, folk blir uansett aldri fornøyd med hvordan du ser ut, og folk skal ikke ha noe å si på din kropp. Det er så enkelt og greit. Hvis man hadde spist det samme, man hadde trent like mye, uansett så hadde alle kropper vært forskjellige. Og det er det som er så flott, fordi alle kropper er forskjellige. Det har ikke noe med hvor mye du spiser eller hvor mye du trener. Du kan ikke bli like en annen person, fordi du er bygd opp på en annen måte. Det må folk bare forstå. Jeg føler det er så mye body shaming blant unge, at liksom gutter på 11-12 års alderen, som ikke har kommet til puberteten engang, skal ha noe å si på hvor svær rumpe en jente har. Altså, gå og legg deg, gutten min. Hvis det er gutter som body shamer deg, så er jeg ganske sikker på at de bare flørter litt med deg, fordi gutter blir veldig frekke når de skal flørte, når de er så unge og uerfarne, og ta det egentlig bare som et kompliment, tenker jeg. Nå skal jeg gå over til blushen, også med en 01 kost, bare at det er en annen. Og så påfører jeg det her oppe. Jeg drar det ikke langt inn på kinnet. Veldig naturlig glød. Ta-da! Nå skal jeg prøve å bruke noe annet enn min egen highlighter. Så jeg hadde tenkt til å gå inn med Camilla Peel sitt Highlighting Cream Palette. Nå skal jeg bruke den fargen der. Føler du og Hanna Martine er veldig like? Føler du det selv? Altså, like venner leker best. Jeg elsker jo Hanna. Altså, hun er jo så nydelig jente, og vi har jo kjent hverandre i mange år. Altså, herregud, så lenge vi har kjent hverandre. Jeg vil jo si at vi er jo ganske... Vi er kanskje like fordi vi begge er to skrullehuer, som liker å kødde og ha det gøy. Men hun er jo altså så mye mer morsom enn meg. Det er så mange ganger jeg bare sitter og ler av hun, fordi hun sier så mye rart. Men jeg vil si hun er ganske like, bortsett fra at hun er veldig, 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 veldig utadvendt og ekstremt flink til å snakke med nye mennesker, og det er ikke jeg. Jeg er mye mer genert enn Hanna. Men ellers så har vi ganske like verdier, vi er jo ganske enige i mye. Vi er jo like, men jeg vil jo ikke akkurat si at jeg er like morsom som hun, for eksempel. Hva har vært vanskeligst under korona? Jeg synes egentlig hele greia med korona er vanskelig. Det er bare vanskelig hele greia. Ikke kunne være så mye med venner. Ikke, altså det sosiale synes jeg er vanskelig. Jeg bor jo i Tønsberg, så liksom greia for meg er jo liksom å dra inn til Oslo i helgen og være med venner, men det kan jeg jo ikke nå. Altså, i hvert fall, det er jo ikke akkurat så lurt å gjøre det nå. Jeg synes det er vanskelig, fordi man får ikke vært så mye med familie heller. Med de risikogrupper, man må være... Altså, nei, hele greia er vanskelig, og jeg tenker så mye på de som sliter veldig psykisk med akkurat det her sosiale, da. Nå bruker jeg lipmasken min, Plumping Lip Mask. Og så tar jeg MAC sin Prep & Prime Fix Plus Spray. To lock that place in and let it melt. Spør du noen gang om samarbeid, eller blir du kun spurt? Altså, nå har jeg en manager, så mesteparten av alle disse samarbeidene og kampanjene går gjennom hus, og det er hun som spør meg, fordi kunden har etterspurt om jeg kan være profilen de skal kjøpe, ikke sant? Så jeg blir som regel mest spurt, men jeg kan jo også selvfølgelig på møter og sånt si at jeg har veldig lyst til å gjøre det her, eller kunne tenke meg å samarbeide med denne partneren. Og så går da managementet, eller Splay da, går videre til kunden for meg, sånn at jeg ikke slipper, eller så jeg slipper å liksom forhandle selv da, for jeg er alt for snill. Da hadde ikke blitt så veldig mye penger i spareboka, pengeboka, lommeboka. Topp 3 favoritt produkter fra Icon Beauty. I got you. Jeg må absolutt si det jeg synes er absolutt maskaraen, 100%. Liksom... Maskaraen, 100%. Jeg elsker den maskaraen. Det skal jeg vise dere nå snart. Jeg må nok absolutt si contour eller face palettet mitt er... Disse to er store favoritter. Pluss, jeg må jo selvfølgelig si Øyensyk palettet. Herregud, det er jo det eneste Øyensyk palettet jeg bruker sånn helt sær. Og jeg har mye Øyensyk paletter. Så det er nok disse tre som blir mine favoritter. Så det jeg tenkte var det at jeg ikke skulle ha noe... Jeg skulle ikke ha... Dette skal være bare naturlig sminke i dag, og da gidder jeg ikke å ta på noe Øyensyk eller noe sånt. Det eneste jeg skal gjøre er å bare påføre litt pudder på øyelokket. Og det gjorde jeg i stedet. Hvis ikke så creaser concealeren. Sånn. Og så skal jeg egentlig bare ta på mascara, og det blir liksom det. Kjenner du noen som har fått korona? Altså, jeg kjenner egentlig ingen som har fått korona, sånn, egentlig. Men jeg kjenner en veninne av meg. Sine foreldre fikk korona. Det nærmeste jeg kommer å kjenne noen som har korona. Korona har egentlig vært ganske fjernt for meg, fordi at det er ingen jeg kjenner som har hatt korona eller sånn. Så det har liksom vært litt vanskelig å skjønne det. Nå skal jeg bruke mascaraen min. Den her er ikke vannfast, men jeg har veldig lyst til å utvikle en vannfast.
vannfallsmaskara også, hvis det er noe folk ønsker. Denne er i hvert fall en volummaskara i svart, og fy faen, altså den er så god. Nå skal jeg vise dere at jeg bare bruker den her. Kosten er sånn her, gummikost, som separerer vippen også veldig bra, med en sånn liten ball på tuppen som når inn. Først tar jeg bare på endene, coater vippene i endene. Gjør det, med zigzag-bevegelser. Så sånn, nå har jeg bare tatt på endene. Så går jeg over til andre øyet. Gjør akkurat det samme der. Ikke fra røttene enda. Sånn, da har jeg tatt på vippene bare på endene. Og dere kan absolutt bare gå sånn her. Da holder krøllen seg mye lenger også. Men jeg skal gå inn fra røttene nå. Ser dere det? Det som er bra med denne maskaren er det at den er ikke så jækla våt. Den er liksom litt sånn konsistens at, eller i hvert fall det jeg synes da, at den er litt sånn konsistens at du liksom, du har hatt den et par måneder da. Og det elsker jeg. It's not for me to say you love. Så da kan dere se vippene mine med Icon Beauty maskaren. Jeg synes den er veldig fin. Jeg elsker den maskaren. Ja, nei, det er vel egentlig det jeg skal ha i trynet mitt i dag. Det er i hvert fall mine triks og tips og triks. En naturlig hverdagssminke. Jeg vil si at den her absolutt er naturlig. Så, yay! Så må dere huske at Icon Beauty nå har lansert på Coverbrands også. Så de, altså Icon Beauty selges både på Vita, Cubus, Coverbrands, Lyko og iconbeauty.no. Så nå har vi 5 kjeder hvor Icon Beauty selges! Oh my! Oh my god, det er så stort. Husk at i hvert fall dere kan gå inn på Coverbrands og bruke koden ICON15 for 50% rabatt. Nei, altså, som sagt, fortsett å del hvis dere bruker produktene mine, eller hvis dere har kjøpt det, eller hva enn. Altså, det gjør meg så glad å se. Og herregud, tenk at vi har kommet så langt, sånn seriøst. Takket være dere. Så jeg håper egentlig dere likte dagens video. Hvis dere gjorde det, så er det bare å trykke på like. Og husk å abonner. Jeg ser at du ikke abonnerer, fordi jeg kan se alle som kommenterer, og om de abonnerer eller ikke. Så abonner gjerne, det er helt gratis, og da får dere opp videoen min i feeden. Så, vi er så nærme 200.000, altså. Vi er så sykt nærme 200.000 abonnenter. Da snakkes vi egentlig bare i min neste video. Ha det.